pokka. De korta du får ut, det er de korta som du spiller med. Bagasje som du har med er som oftest hva du stiller med. Og ingen andre veit helt hva du dealer med. Hvem stiller opp og gir deg hånd når regnet virkelig siler ned? Og når det verker, virker som om ingen ser. Når alle tanketinget trykker ingen sinne ned. Hvem deler du ideer med? Hvem er det som ser deg helt fra veien hvor du starta? Hvilken vei går du når det blir tenkt? Det starta med en drøm om en pen. Så tok jeg pennen, skannet drømmen, sa alt til en venn. Fortalte om det jeg skrev ned, livet jeg vil leve. I dag fant han det brevet, alt det der står nå på scenen. Og som en TV-show får jeg tilbake og tenker de dagene vi har, og rypte tags av oss på benken. For det hele startet, musikken fanget meg lenger. For eksempel, jeg valgte beats i stedet for klosser med et stempel. Men det valget der var enkelt. For det ser veien er forventet når du henger med mennesker som ikke ser hvor alt det ender. Uansett er de gode venner, kan man styrke når det gjør. Selv om fleste har forfalt, så er de alltid en del av alt. En del av meg, del av det, enda mer enn alle ser. En del av deg, del av det. Vi har tre av dem som nådde frem. Og det ble mer enn det jeg skrev det på den første siden. Og med tiden kommer det masse mer, for jeg er i vinden. Og vinden har vent. En del av meg, Norge er også en del av deg. Aha, ey. Fordi en del av deg, Romsås, Groruddalen er også en del av meg. Jeg starta med en trang om å få til mer enn ikke noe. Og en bøllefrø kan også bli en treplanta i riktig jord. For noen er det mikrofon, for andre er det andre ting. Trangen til å få til noe, det finnes der i alle fyr. Jeg kommer dit vi er, både på grunn av og på tross av alt. En berg og dabba ned når det går unna, må du holde fast. Fra kortet fram du trekker fram når regninga kommer på bordet. Trekker sine minner ifra alt som har bygd din historie. Starta med noen rim i en notatblokk. Blokka vår er grå. Dette er tanker jeg har spart opp. Jeg var ikke smart nok til å kunne innse at jeg aldri hadde fokus med min linse. Snakker i bilder sånn at folk kan skjønne tegninga. Gikk fra drugs til å gjøre shows og sende regninga. Fordi en del av meg var ikke som en del av team. De ville gjøre minst mens jeg hadde mer å si. En del av meg, del av det, enda mer enn alle ser. En del av deg, del av dem. Ja, vi er tre av dem som nådde frem. Og det ble enda mer, jeg skrev det på den første siden. Og med tiden kommer det masse mer, for jeg er i vinden. Og vinden har vent. En del av meg, Tromsø er også en del av deg. Aha, ey. Fordi en del av meg, Riksteatret er også en del av deg. Ja, det her var ei låt fra den fantastiske forestillinga Blokk til blokk, som har vært en braksuksess i Oslo. Den skal vi jo selvsagt sende rundt i hele Norge.